Nu vi så kommet til den sista tøyman. Og spurningen som vi setter nå ut fra kapittel 4 og i lusviktige spurninger bøtjene. Og hvordan kan jeg hava visse om en trygg? Eller hvordan kan jeg tryggva? Frelse vissa, kommer jeg da kalla det. Og nu sang Christian hentan goa salmen, eller sangen fra 494, og en annan salmer som hjelpte mer, og den ta er sjálfur struttest, vil jeg sige, ta. Vi kvarst struyest det, men nu er det på annan mata. Det kommer jeg til. Struttest, da er vers 16 her. Han salmen er nummer 444, og i det reibøysene her, 502 i sommerbøysene, som en med som heter Rosenius Hirist, en av 1800-tallet. Og han heter Vinai og Guds hjärsta. Det var så at jeg tjekk og samkommet i Klagsøy, Kaffe M&K, og i kyrkje, vi foreldre noen og så leis. Og at han kommer kjønnsalderen, så blir jeg illukkes med at spyrja alle mulige spurningar. Og mest spurningen, hvordan kan jeg vite at Gud elsker meg? Kan det være trygger og tøy? Kan det vite at jeg er fyrfullt eller så? Og særlig på grunn av sint min liv, som jeg visste at hette dama god ikke. Så hvordan kan det henge sammen at Gud elsker meg som så elsker jeg bad, samstående som jeg gjør noe som Gud ikke vil. Det her struttest er negvi. Og så pratar jeg med flere folk, og særlig glad for og takksomme for nøkere av tøymefolkene som var rundt om okken yngre, og i Kaffe M&K ta. Og ein visste mer så ein den her salmen. Og ørende troi sier så men ui tøy svara struje, gav god mer grøtt at sja, at bedre grunn han leie, tja mer a kvila. Anai og i Guds hjärsta, som Jesus okkom vann. Ta han la i deians svarsta for synda sega mann. Det vil sige, mitt og i struinon, salarstruje, kan vi sige, så viser god mer av, han visste mer av, og han viser mer enn av, at han gav meg en bedre grund enn meg sjálvan. Gav meg en æra grund at kvila. Og den grunden naien og i Guds hjärsta. Så han flytte, hva skal man sige, fokuset fram meg sjálvan, inn etter granska mig själva och att makt som Christian sang och flyttade det över av Jesus och över av Gud. Att Jesus har vunnit och en grund att stanna av eller som själv frälsan själv krossar dejen till Jesus och sigeren av dejen i uppröstningen. Så det var en sorts skifte från till en grundene ska man säga, rent jag finner några grund till mig själv, och så har god visst mig en grund i sig själv, och i sig själv, stämmer för mig själv, från mer till sån. Och där skriver, han som skriver förordet till hesa böckerna, som är veiledning till fred, som resonerar samman med salmen Rosenius, skriver jag. Han skriver således, att han upplevde att han sa att trygg flytte seg fra søgnon kristendømme. Hek? Min trygg flytte seg fra min kristendømme til min Kristus. Det var en større skifte for hentan Jens Ole Kristensen. Vi har flytt fra min kristendømme, min trygg, til min Kristus, som tryggven kunne rette seg til, og halda om, og grupe om, og halda fast om. Og vi ikke okkon visse for okra trygg, og i okra trygg, og i munne troar løyve, så ma tryggven flyta seg fra at hava alid i okron i meg sjálvun, ut meg sjálvan at hava alid av nøkron utanfyr meg. Og hva skal det så være? Det er det som vi skal hitja sin rett. Og en annan som det møvlig hava hørst, eller hørst som er Leif Andersen. Nå hadde jeg ikke det kort av her, nei. Han sier at ringaste futjenden til trygg, det er ikke ive eller sint, men havmau, stoltleitje og sjølvrattvise. Han har skrevet en luttla bøk som heter Vissa, eller Visshet. Det vil si at
Ringaste futjende til trygg ikke ive. Ive kan være parster av troarløvnen, ser man vid trunne. Jeg vet, som vi hørte Jan, jeg vil sette spurningar som større enn vi kanskje kunne få svære på, og jeg vet så få løyve å leve, ser man vi gode vid høyme spurningene, som vi ikke for kanskje finne svære fire, som ikke giver oss svære på kanskje. Hvordan blir det tid? Det kunne leve sammen vi gode, og i trygg, genga sammen vi gjennom, samstående som vi ikke vet alt. Så kommer vi vente til hinveien. Kan et menneske vite næga som helst? Kunne vi være viss i nøkron? Nå handler det til om, kan jeg være visser om at Gud elsker meg, at Gud gaur meg, at Gud vil frelse meg, at jeg Guds bad, at jeg øyer alt som Gud gjør og tjøkken trygg. Men hva nå hvis vi mennesker høres kunne være viss i nøkron? Til dømes rikkar tyngdekraften, eller rikkar han ikke. Vi tar alle da han rikkar, så hvis jeg slipper på påren, så rikkar han. Skjønner du? Jeg kan rikke 18 nå. Men det finnes filosofer som vil si at hatta vidar vi ikke, før vi sånn at det prekva 4-1-4. At vysen fungerer også så leis, at jeg må ha alle da, vi har vant dere vi, at ting dette nyr etter. Så det torsførst til akkurat menneskene at her var visse, fullkomna visse. En form for allit alltid vi utøy. Men Johannes, han skriver så leis, og til minnesørende, kan man si, til hentan tøyman, 1. Johannes brev, kapittel 5, ørende 12-13. Hetta har vi skriva til tikkara, for at vi skulle vita at det her var av et liv, tid som tryggva av navn Guds sonar. Så han opptidsen av å fortelle okka og djeva lyfte til vujare, til falskjene som han skriva til, at de skulle vita at det her var av et liv, tid som tryggva av navn Guds sonar. Leif Andersen, han skriver også såis, vissa møvelig, ta kvilande alide av Guds lyfter. Lyftene fra gode som kommer til mun utifra i djøknen biblina, djøknen til som året fra gode til mun. Og hetta alide gjer, etter hva som jeg kan si, viser seg ui og vi at jeg halde av fram med komme til Guds i bøn. At det at tryggva av Jesus at komme til Jesus. Tog blivit her, kan vi si, samstånds vi tar som visse, til tøytningar mesta, tar vi tar som visse, ikke om jeg opplever visse, tar jeg mine opplevelser, mine vissa, kan svinka. Mine kjensler kan svinka. Mot lov kan være latt ved kvarst, og kan være latt ved at det var alle det gode, og så kan det være øyelig tungt og torsførst ved kvarst at det var alle det gode. Tog det ikke det mest områdende om vi opplever vissene, men om Jesus helter sine lyfter. Og henta bøtjen, tja akkon, en drøna, hon i kapittel 4 brukar et staffeli som hever tro i bøyn. Og tar vi tås om visse, så kan vi da si at vi kvila av trimon bøynen, eller vi har tro i bøyn som vi kunne minnes det utfra. Det første Guds ord. Det første bøynen i staffelinen. Og vi kan lese fra Rømerbrevnen, kapittel 20, ørende 16. Her det stendt så leis. Nå det nødje. Her. Så kommer ta tryggven av tog som vi hørst, men ta som vi hørst kommer djøknen år kris. Tryggven kommer av tog som vi hørst, og ta som vi hørst kommer djøknen år kris. Det vil si at Gud forteller okkon
sannløykar om seg, som vi kunne ståle på, som vi kunne ha alida, og gjøkne sitt ord. Det var bra å tøtje seg igjen. Og Guds ord kommer til okken, begge som krev, og som oppfylling av krevet. Gud sier, du skal ikke, som gjør vi å standa fordømt i for gode, som jeg fortalte ikke nøysene. Så kan man oppleva seg at standa fordømt i for gode, mekten ikke å leve så som Gud krever av mer. Så kommer Guds ord øysene til okken, som oppfylling av hesson krevene. At han samståndes forteller okken, men Jesus hever livet til fullkomna livet, som krever av at du skal liva. Ja, vi mennesker skal liva. Og som vi tar til det 4 tøymannen, hever God givet Jesus som et offer, vegna til at vi ikke mekna livet til fullkomna livet. Jesus som levde til fullkomna livet, vil offraver og i tøyt og motsted. Og så vil hans fullkomna rattvise iverført til tøyen, til moen og i trunne. Gjer så vel, sier God. Her øyer du alt det som halte om Jesus. Det var tøyt og mot og tjøkken trygg. Og så det tryggven og i mer, alid ikke mer, har vi alid av her som lyfter noen. God sier, gjer så vel, her hevde det, har vi alid av at dette galtande for meg. At Jesus nu stender fullkomliga fire med i for gode. Det er det som året forteller meg. Jeg har jo aldri av det. Det det øyne bøyne. Og så kommer vi godt standa hesmennan, Jesus, kan vi si, i for gode, og oppleva at de ikke mekne at livet lukka fullkomligt som Jesus. Og det kan ledja frien, og ledja vissena, og få med ivast og om ene å være fyrirgjeven, øysne fyrir hettar og i munn og løyve. Og så kan jeg atter oppleva og i kampen at høyre Jesu år til munn, at han som kommer til munn vil altså ikke reka borster. Og et lyfte til munn som stand i Jesus opplever at Jesus stender mittler med og god, at God ser ikke med, men ser Jesus, samstående stand i himmelen og ivest, men han er kalta for meg atter i det. Så her kan jeg høyre Jesu lyfte til munn. Så kan jeg atter festa mot alid av han. Og så, den neste bøyne i staffeline Jesu gjerninger av krossen. Det har vi så i Hårstøyde 4 tøymannen. Jeg husker jeg lesa noen ørende fra 4 Korint 15-4. Men jeg kunne gjøre tikkum, brøver, tanglede bådskapen som boa i tikkum, som ditt øysene tauge vi, som ditt øysene standa faster vi, som ditt øysene vera frelster vi, til halda fast vi års, som boa i tikkum glede bådskapen vi. Åttan så skulle det være at det hava tro til anges. Tog jeg det lært tikkum få at vita først og fremst, det som øysene hava tidsi vi, at Kristus døye for synder okkara samsværande vid skriftene, og at han var griven, og at han stod opp 3 dagen samsværande vid skriftene, og at han var satt der og så videre av Kefas, og at han hinner vittnen noen som så Jesus opprystna han atter, og da tror jeg honom. Ta og Jesus fer borste fra lærersvennen, ved tidsen til himmels, så stendte ta der så i han, tilbøter han, men som ivast. Ta stod og hukte etter Jesus, så i han færa, hadde vært sammen ved innom, til opprystna, og da der så i han færa, ta tilbøter han, men som ivast. Selv om du hadde sett alt det der. Øysene mennesker som levde sammen med Jesus, det så i han groa, det så i han røysa døtte Jairus opp fra deion, og så videre. Det ivast allikevel utøy, selv om det så i han. Vi kunne huske at hvis Jesus kom mitt noen, så ivast det ikke mer. Så har jeg fotla visse fra mine trygg. Nei, sier Jesus, det lykka visst, da jeg har i året, da du har året her på en, at du kan stave så med visse som deg, da jeg var likamlige til stier. Så Ivi og trygg kunne genka hånd i hånd, men
trygg ikke en blind trygg. Vi sitter ikke høtti utanfor vi dittnar, da vi kom inn i en kyrkje eller et misjonshus. Vi tar høtti vi, tog at trygg bygd og stender av det som understand vi kallar grundvødler apostlarna. Det vil si at hese vittnene som Paulus nå i 1. Korint 15 for å ramse opp, Jesus var satt at han oppreisende av Peter, og så til endans meg selv, skriver Paulus. At tryggven som vi kunne ha i det av Jesus, av hese lyftene, kvila av at apostlene så Jesus dodja, at da så han opprystnan, og da så tomme grøvna. Alt hungrig av om Jesus røys opp fra deg. Og det så det sørste, ja, jeg drar på søvna. Det sørste bøyne i staffeliene, for å lukke å lese Romerbrevet kapittel 8, ørende 15-16. Tui at ikkje finke til traldems anda atter til rasle, men de finke såna rattar anda som vi dråpa i Abba fægir. Sjálfur anden vittnar sema vi anda okkara, at vi godsbød. Sjálfur anden vittnar sema vi anda okkara, at vi godsbød. Hvordan kan jeg vite at jeg gifter vi guri, som kona mun heter? Jo, det kan jeg vite, tog at jeg kan fære skuffene og finne, mittel alt hitt eurete, finne vukslebrevet til okken. Her stender det nå tør jeg ikke si at det hvis jeg nå ser etter en affær. Det var 19. juli, det 40 år i fytle, 21. Jeg kjenner egoistisk, jeg minnes min egna føydato. Og i Pjurstan, ja, så er det ikke lenge kjent, det er ikke 3 år så igjen alle gang. Ta ble vi gift. Ta ble vi gift. Så ta stendt svarsbak ut. Prester skriver under innsikler og alt det der. Alt i orden. Men så gjerne ta. Så har vi livet sammen. Dagliga. Vi har vært sammen mest som dagliga. Vi har ikke skulle feres lengt vekk fra hverandre. Når få dyr og sånt. Så formelt så kan jeg ikke etter vokselbrevnen stendt det i point. Jakob og Guri gift. Men så har det også en livet sammen og for eksempel det er 4 år som gift. Godt det. Og så har vi kommet å kjenne bedre con annan. Kærløyden voksen, og han dupter. Man kjenner ikke mer con annan nå. Og man etter man lever så tatt sammen så kjenner man også til ringaste søgner til hverandre, et sånt nå. Så det handlar også om et liv sammen. At man lærer å kjenne noen annan. Og det prekva seg også at vi gift. Og vi vil leve sammen. Så heila jeg andans vittnesbord. At Guds ande vittnar sammen vi munnen anda. At jeg Guds bad. Det noe som hender mye i livet som Guds bad. At jeg vil vissare og vissare om det vi tøyene. Tøy at det livet sammen vi innom. Tog jeg det avhaldande komme til han, til Jesus, vi ødlund tog som vi har. Det gonger vel, og det gonger ytla. Så kan jeg komme til han. Og så opplever jeg at vi er sammen ved honom. Akkurat som man med opplever at vi er sammen ved konene. Og at man kan leva vel sammen. Selv om det er kvart det godt, og kvart det er meddrag, og ikke så stort litt. Og så la oss komme til å oppleve ved tøyene at Guds ante som flytter inn i okken i kjøkkenen trunna, det blir given okken i døpenen i kjøkkenen trunna, kan vekse i okken, kan lova vi å samføre med gjøre meg visse at jeg vil fyrtjeve firmene sint, men som samståndes øysene vi nægene begynner at arbeide på meg, arbeide vi at endernødja med, vi at, skal man si, berja syndena nere i munna løyve og bytja nega nøyt opp som vilgod. At mun vilje, mun meie, mun orska byrjar at vilja god. Det er det som anden skapar i okkon. Vi har at vilja og at
vera sammen med Gode og virka fyrir han. Og det nega som henter sammen med Gode. Og så spørningen, hvordan kunne vi så være til? Jo, som jeg har rønt av Josh Grøt fra Brian Lenta, det at virknaveren kommer i jøkkenen året, tror jeg det er såleis at Jesus kommer til okken. Men så vil han også givet okken, jeg tror at vi er kristen og møter sammen. Så kommer vi til å styrke noen annan, tror jeg at vittnesboren om Jesus av krossen, han sterskere til noen andre forteller mer han, enn til jeg skal samføre meg selv om det. Så jeg sier Didrik Bonhoeffer til dømes. Til det går vi kristna fellesskapen, at en annen bror eller syster kan fortelle mer om Jesus. Du tar ikke med året i østen utifra til meg. Og det er ikke bare på å bevise samføre meg selv, eller selv. Men jeg hører det fra en øron. Så det så godgivet kristna fellesskapen. Yes. At det var det er alltid. Det er velkomna spyrre akkurat. Spurningen jag kan man vita och på era matar om god än jögnen åre och Jesus och Hallandas vittnesbord. Och svär ut i det alltid kan vara att god har uppenbarat sig jögnen allt skaparverket. Så alla människor kunna vita och vita innast inne att god är till. Men det är helt sig inte så att tja människor. Paulus skriver til dømes om etter i Romerbrevet kapitel 8 og 2, og enda vil jeg si at de undertrykker, det er nok ikke det foreskåret, sannløyken, til det vil ikke vite om Gud. Til så vil man snakke nødt til å ta støve til hva det henter så, hvis det er Gud er til, som han vil åpenbære seg. Så det det ut i Guds år, at vi kan vita at god er til. Det er jøkkene skapar verst ikke alt. Og så i jøkkene Guds år, som jeg börjar via sida, så viser god okkom med at han sier hvordan vi burde liva, men øystene hever lete seg fua inn i heimen som til evige året. Jesus Kristus, året var tja gode, vær god, men nu det tidlig bygg i middelen okkom. At Jesus Kristus som var evig tjagode og som han skapet i heimen nu blivet menneske og være middelen okkur mennesker for nettopp å kunne være luga som vi mennesker for å frelse okkur så kommer god til okkur i jøkken så ut åpenbæra i år i Gamla testamentet og Nya testamentet. Ja, og her er Jesus av krossen som er sentrum for skriftene. Alt Gamla testamentet løyer opp til han, og alt Nya testamentet vittnar om krossen. Og Hallandas vittnesbord som verer, skal man si, gitten i alle folk av kvidsånne, i alle de som verer født av andan. Jag hade haft det svär på spårningen ganska. Spårningen är kan god ösnen visa sig jag drömmar eller kan vi det ha samband med god jag drömmar och det tycker vi är god det är inte några ärmarstingar så läs han kan visa sig för jag kan jag drömmar ösnen och Mittelen annan har vi vittnesbord fra London, her som det ikke er så lett at komme litt til året som vi kunne møtes om frukt i färgen. At god viser seg og kallar av folk tjøkken dreymar. Jeg har omgående opplevd det selv. At god har vakt mye en dreymedler, reptamedler, åpenbærer seg for meg. Så jeg vant ikke til mest vanligt bruk av tjagode. Jeg gjør det på Hamadan, men han kan det nok. Ja. Er det noen andre som har opplevd det kanskje?